Now on Tuesday, Brasileira, 29-34. Hvem er det med seieren? Jo, tusen takk for det. Det var deilig. Det var jevnt lenge. Hva som gjør at dere drar fra på slutten? Nei, jeg tror vi... Nei, vi drar frem. Vi tålmodige og... Ja, står bra I forsvar og kjører kontra, så det... Jeg henger ikke med etter hvert, så det jo bra. Dere bedre frem til dem? Ja, kanskje jeg virker litt sånn. Hvor godt forberedt var dere på laget som møtte I dag? Nei, vi visste egentlig veldig lite av dem. Vi hadde en kamp, vi hadde skjedd, og... Nei, det var veldig vanskelig. Vi visste ikke hva de spikket mot når, på den kampen ellers, så det var veldig lite faktisk. Så det vil si at dere lærte en del av kampen I dag og blir bedre I morgen? Ja, satte på det. For din egen del, du blir kåret til Byåsens beste? Ja, det var det. Artig. Du fornøyd med din egen innsats? Ja, jeg må si det I dag. Dere leder vel med ett mål til pause. Hva som blir sagt I garderoben for andre omgang? Nei, det blir sagt at vi må holde I gang og være tålmodige og vente rett på sjansene egentlig. Spille bredt og ja, spille ut dem med. Vær tålmodig. Var det det som skjedde etter hvert? Hæ? Det var det som skjedde etter hvert? Ja, jeg vil si det. Gode muligheter for avansement nå, før morgendagens kamp? Ja, det vil jeg si. Vi fikk et greit utgangspunkt I dag, synes jeg. Ja, det jo fint å vinne bortekampen med 5 mål. Ja, det sant det. Hvor stor fordel egentlig å spille begge kampene hjemme? Nei, vi slipper jo den reisen da. Det nok kanskje den største fordelen, og hjemmebane jo alltid greit, så... Jeg tror det greit for oss I hvert fall. Hvor artig det for deg å spille Europacup? Det kjempeartig. Kjempeartig. Det en helt ny erfaring, og ja. Nye store, det større utfordringer, og ja, det kjempeartig. Tusen takk for intervjuet, og lykke til I morgen. Takk for det.